Välkommen till episode 9 av serien Engerdal, som knyter sig till Plata Engerdal. Och den är möjlig att beställa. Den kan man beställa. Så då får man alltså mer info om alla låtarna och inblick i alla personer och sånt som vi pratar om. Så är det ju flotta bilder. Gamla svartvitt bilder, vet du. Och i det hela tatt. Så den kan man beställa på CD och vinyl. Vinyl. Ja. Så det bara send meg en melding. Så ordner vi det. Hva er det vi skal prate om i dag? I dag skal vi prate om en skikkelse som heter Per Olsen. For vi spiller en lek som ble kalt Leken hans Per Olsen. Så da må vi jo si litt om Per Olsen da, hvem han var. Hvem har du den leken etter da, først? En spillmann som jeg nevnte før. Per Solvang, Solvangen. Han spiller denne her leken på et opptak fra 1954, og etter å ha spilt denne leken, så sier han understreken at dette en gammel, veldig gammel lek, for han sier at dette her var noe som ble spilt da Adam gikk i småskola. Helt sant. Så fryktelig gammel. Ja. Per Olsen bodde i Snerta, i Elvedalen, i Engerdalen. Som er, jeg skulle nesten hatt et kart over Engerdalen. Det legger vi på skjermen nå. Ja. Og Elvedalen har vi da sikkert laget en pil på, kanskje? Det kan godt være. Men det i hvert fall ja, vest i Engerdalen, grenser til Rendalen. Ja. Så, som tidligere var en del til Rendalen. Da. Så det var et miljø der det levde spillmenn. I Elvedalen, i Engerdalen, ja, i de fleste grenner da. Kan vi si noe spesielt om folkmusikken i det området kontra ellers i Engerdalen? Altså det er den delen til kommunen så blir ofte bygdedansen i tredeltakt det som ofte kalles for rundom. Det blir gjennomkalt for polsk i det her området. Det kan jo være at det har liksom slektskap mot Rendalen der det også brukes polsk. Men både rundommen og polsken er veldig mye de samme melodier, de samme leker. Men ja, kanskje spilt på litt forskjellige måter, men det er nok like mye avhengig til den enkelte spillemannen som til området. Da. Ja. Mener jeg. Man kan jo kanskje se at det er noen tendenser at det kanskje går litt fortere og er litt jevnere, ikke fullt så asymmetrisk takt. Men ja, det er kanskje, det er individuelle forskjeller. Da, liksom. Ja, det er vel noe vi har pratet om før, at liksom det kan være lett å henge seg opp i at man har et opptak til en spillmann fra et bestemt område. Og så gjør man så på mening at sånn er musikken i det området. Mens det kanskje like gjerne kunne være sånn letet til den spillmannen. Ja, som jo er spillmannen til å si tid, og den trenden som kanskje var da, eller i det området, eller noe han likte selv, hans personlige mening. Så det er mange ting som spiller inn der. Det her er han, Per Olsen den eldre da. Nå, hvilke årstall cirka prater vi om da? Da prater vi om ja, slutten på 1700 da. Ikke sant? Så det begynner å bli ganske lenge siden? Det begynner å bli lenge siden. Og da begynner vi å få liksom, et bilde til en tradisjon med linjer av tennene til 1700-tallet. Ja. Ubrutte linjer. Ja, ikke sant? Ja. Spillmenn som har lært å spille menn gjennom alle tider. Og det her har du brukt fryktelig mye tid på. Ja, jeg fikk på et tidspunkt et behov for å se liksom hvor langt at henne i tid jeg kunne komme. Da. Ja. Og langt at henne finner jeg liksom kilder på at det har levd spillmenn i det her området. Det er jo for det første så er jo England en veldig ung kommune, vi har vel kanskje nevnt det tidligere. Vart ikke en egen kommune før i 1911, men det har jo bodd folk her lenger enn det, så klart. Ja. Men da tilhørte området litt forskjellige kommuner som nå ligger rundt England da. Trysil, Rendalen, Tolgaos, Røros. Men vart ikke egentlig bosatt før fra midten til 1700-tallet og fremover, var da liksom den faste bosettingen her nå i nyere tid liksom, skjedde da. Men ja, du har jo dykket ganske djupt ned her. Ja. Skal vi vise deg om liksom hvor djupt galskapen egentlig stikker? Ja. Hvis du tørs. Skal vi se, da skal jeg brette ut et
kart her. Hvis du kan ta oss og holde der. Så det da altså... Ja. Vi kan sikkert... Vi kan legge det opp bilder. Skal ikke legge det opp som et bilde, tror jeg. Ja. Men det rett og slett en oversikt over Spellemann og slektskap I Milla Spellemann. Og det vi kommer, liksom, vi kommer opp... Ja, der trengte jeg litt ekstra pop-it, så da måtte jeg... Teipe på litt. Men vi kommer da Atene til midten på 1700-tallet. Ja. Med Spellemann Atene til da. Ja. Vi må legge det opp på skjermen for at vi kan se her. Nei. Men da blir det Polskenas Per Olsen da. Jep. Etter Per Solvang.